Det skal stå dette gamle fete huset som symbol på den vei jeg vil gå. Det var der i det gamle bedehuset ordet død som jeg fikk bygge livet på. I mitt kjære barndomsminne er et gammelt bedehus hvor slekt og venner samlet seg for Gud. Hver en sang evangelist brakte vekkelsens sus og formante oss med herlighetens ord. Det skal stå dette gamle bedehuset som symbol på den vei jeg skal gå. Det var der i det gamle bedehuset at ordet lød som jeg fikk bygge livet på. Stille uten ord, og jeg husker hvordan sangen tonet frem. Og når overstemmen lød i en høy sopran fra mor, åpnet døren seg og gått til himmelen. Det skal stå dette gamle bedehuset som symbol på den vei jeg skal gå. Hverandre da som nå, og jeg tenkte aldri på at jeg bestod. Det skal stå dette gamle bedehuset som symbol på den vei jeg skal gå. Det var der i det gamle bedehuset at ordet lød som jeg fikk bygge livet på. Jeg kan være med å synge en gang til. Det gamle bedehuset som symbol på den vei jeg skal gå. Det står der i det gamle bedehuset at ordet lød som jeg fikk bygge livet på. Velkommen alle sammen. Det ble litt sånn den der vekkelsen fort på Vigeland. Der synger de mye den sangen der, så jeg synes den er så fin. Så jeg tenkte, den må vi synge litt her også. Ja. Vi har ikke trenet på den, så det blir bare rett på, men sånn det, vi kom gjennom den. Hæ? Nei, takk for det. Takk for det. Velkommen, Sverre. Sigrun. Sigrun skal jo innlede. Veldig bra. Jeg gleder meg til. Vi synger litt. Jeg vet ikke om vi skal synge, men vi skal synge litt i hvert fall. Det går litt sånn i full fart om dagen, i hvert fall for meg og Elisabeth. Det er mange ting som skjer hjemme. Så vi får ikke helt liksom roen. Men vi satt med for roen i kveld, og så får vi kjenne Guds nåde og den hellige ånd kraftig blant oss her i kveld. Så vi får sitte med en forventning. Så er det ofte Gud noe mer til å kunne vi tenke selv. Så vi satser på mye mer enn vi har forventning til i kveld. Skal vi gjøre det? Amen. Skal du synge? Kan jo prøve å synge for så langt, for den synes jeg passer veldig godt. At uansett hvordan hverdagen er, så har vi Gud med oss, og han har kontroll. Selv om vi ser at det stormer og bruser, og vi ser ikke enden på ting, så vet vi det at vi har en å gå til som har svaret på det. Og vi må bare være litt tålmodige, og vi må ikke frykte, og vi må legge alt sammen på Jesus. For vi vet det at han
som ga meg troens gave og som gir meg kraft og mot, står her i andre verset. Det liksom ingen makt som kan forskille oss fra hans kjærlighet. Vi prøver den. Jeg har tatt gastroskopi i dag, så hvis stemmen er litt skjør, så er det fordi jeg har hatt slange langt ned i magen. Har du startet alene på det? Ja, jeg gjør visst det. Hva mener du på gastroskopi? Kilde til hver gave, stem mitt hjerte med din klang. For den nåde som du skjenker, vil jeg gi deg all min sang. Som en strøm Ingen makt kan meg forskille.
Det et uttrykk som heter å gå ut av komfortzonen. Og det skal jeg gjøre nå. Veldig. Jeg har tenkt å synge en sang uten musikk, til og med. Det har seg sånn at det var litt tid tilbake, så jeg på en av TV-kanalene, det var Bedus-kanalen, tror jeg. Og plutselig så står en dame der og synger. Ja, for meg så ble det en veldig flott sang. Fin melodi, fin tekst, uten musikk, bare sånn a cappella. Det er antagelig en veldig gammel sang. Jeg leita veldig lenge etter å få tak i teksten, og den fant jeg ikke på nett eller noen ting. Men så var det en god kamerat som hørte med jeg og Gunnar sangen, den Gunnar Lofthus, i en annen sammenheng, så hadde han teksten på den. Men det står ikke hvem som er forfatter eller noen ting, så det, hvis noen kjenner den sangen, det kunne vært spennende å høre hvem som har skrivet og laget melodien, men det er en, hva skal jeg si, ja, det er vel en bønnesang. En spesiell tekst, egentlig. Så, men om jeg får det til det, for da får du høre på teksten. Så må jeg bare finne tonen, da, vet du, og så bare ha meg unnskyld at jeg må ha brille, og jeg må stå antallet og bære og se ned i teksten, for jeg har ikke lært den uten at. Jeg lengtar å se deg, en synder på kne. Jeg lengtar å se at til Jesus du ber. Han som det kan løysa og setja deg fri, og ta no imot han, det ennå er tid. Eg lengtar å sjå deg, du far og du mor. Eg lengtar å sjå deg, du syster og bror. I fylje med Jesus til himmelens land. Ja, heil til meg står på den himmelske strand. Eg lengtar å sjå, det er eld i Guds leir. Eg lengtar å sjå at av tru det er meir. Eg lengtar å sjå at ei kristne held fred og elskar hverandre som Jesus dei ber. Jeg lengtar å himmelen nå. Jeg lengtar så etter å Jesus få se. Jeg lengtar å høre den sången så fin. Jeg lengtar å se hvor mi krune hos skin. Så Jesus hall handa di du over meg. Til en gång jeg møtes i himlen med deg, då jeg med deg frelse skal synja din pris, så lei du og før meg til ditt paradis. Takk skal du ha, Torbjørn. Det var veldig bra. Jeg skal ta opp en kollekt. Nei, forresten, nå skal vi få slippe til Sigrun. Vær så god. Så kan jeg stemme mandolinen til venstre. Ja, fint å se dere allihop. Jeg skal begynne med å lese. Er det en rett, Olav? Står den rett? Ok. Jeg har lyst til å begynne å lese en sang i kveld. Jeg skal ikke synge den. Og den er skrevet en som heter Ole Flermoen. Han var evangelist, predikant i Misjonsforbundet. Han er hjemme hos Herren nå. Og han var en kunstner. Han skrev sanger, og han spilte trekspill og sang sangene selv. Og det står da i det første verset: «Jeg har kontakt med en som gir meg fred og glede, hvis nærhet gjør meg sterk og trygg og varm. Han ei forandres over alt han er til stede, i fjellet stillhet som i byens larm. Det er så herlig med den himmelske kontakten, om det er stormvær eller deilig solgangsbris. Vi allting kan vi tro til ham som har all makten, så får
du hjertefred og synger Herrens pris. Det er en av de sangene som jeg setter så pris på. Og jeg tenker på Guds løfte som står seg i solskinn og regn. Det er slike sterkt, det er så sterkt om vi leste løftene hver dag, morgen, middag og kveld, så ville de tåle det. Vi kan skifte ut biblene iblant, men så får vi en ny bibel, og det er de samme løftene som står der. Og det er et vers fra Johannes evangeliet som jeg vil ta med. Det er 1,12. Alle dem som tok imot ham, den ga han rett til å bli Guds barn, den som tror på hans navn. Og den samme Johannes som har skrevet Johannes evangeliet, jeg trodde kanskje det var Paulus, men han sier det sånt i sitt første brev og tredje kapittel. Se hvor stor kjærlighet Faderen har vist oss. Vi forkalles Guds barn. Ja, vi er det. Det er liksom ikke om og men rett på sak. Vi er det. Og så kan en kanskje tenke, ja, men skal vi ikke bekjenne synden vår? Jo, det har han tatt med i det første brevet. Men dersom vi bekjenner våre synder, så er han trofast og rettferdig. Han tilgir og syndene, og renser oss fra all urett. Videre, men om noen synder har vi en talsmann hos far. Jesus Kristus, den rettferdige, han er en soning for våre synder. Ja, ikke bare det, men for hele verden. Da skal vi be for møte og prise Herren. Takk, kjære Jesus, for det at du, når vi kommer til deg med våre synder, så er du trofast og rettferdig, og så tilgir du oss våre synder. Takk for vi får kalles ditt barn, barn av Gud, ikke hverken mer eller mindre. Vi får tro at vi er dine barn, Herre. Takk for du har gitt oss så mange løfter, og takk for det at vi kan stole på ditt ord, Jesus, og lese dine løfter, ta til oss de hver eneste dag. Takk for du er god, og din miskunnhet, den er større enn vi kan fatte og begripe. Velsign møte i kveld, alle som er kommet. Takk, Hellige Ånd, for det at du er til stede. Takk for du oppmuntrer oss og gir oss det vi trenger i ditt navn. Amen. På grunn av min kjærlighet, sier Herren, og på grunn av min nåde, så kan du få barnekår hos meg. Det er ikke fordi du har fortjent det, men det er fordi jeg gjennom Jesus, min sønn, har gjort deg fortjent til det. Så når du ble frelst, så var det fullt fortjent. Det var en som hadde sonet all din synd. Det var en som hadde betalt all din syndegjeld, og derfor kunne du få retten til å bli mitt barn. Jeg har ikke bare gitt deg et løfte om at du kanskje en gang skal få være mitt barn, men jeg har sagt, har du tatt imot Jesus, så har du fått retten her og nå til å være mitt barn. Ditt navn er skrevet i livets bok, og din frelse, den er like solid og trygg som at min sønn lever og går i forbønn for deg. Og når du møter prøvelser og trengsler og vanskeligheter, så skal du vite at det er en frelse som holder, som tåler påkjenningene som kommer. Du skal ikke la omstendighetene knekke deg, men du skal stå der fast i troen på meg. Og så skal du se det at alt det onde må vike for kraften i mitt navn, og du kan gå seirende gjennom alt, sier Herren. Amen. Amen, amen.
Jeg har lyst til å lese et, jeg har blitt så glad i en sang som heter Jeg vet intet om morgen, som jeg har lyst til å synge, men så har jeg lyst til å lese noen ord i forbindelse med det. Det blir liksom vitnesbyrd på vitnesbyrd, men det tåler meg. Jeg tenkte på å lese Matteus 6, 30. Når Gud kler gresset på marken så fint som det gror i dag og kastes i ovnen i morgen, hvor mye mer skal han ikke da kle dere? Det er lite troende, så gjør dere ikke bekymringer og si ikke hva vi skal spise, eller hva vi skal drikke, eller hva vi skal kle oss med. Alt dette er hedningen opptatt av, men den far dere har i himmelen vet jo at dere trenger alt dette. Søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal dere få alt det andre i tillegg. Så gjør dere ikke bekymringer for morgendagen. Morgendagen skal bekymre seg for seg selv. Hver dag er nok med sin egen plage. Man har så lett for å bekymre seg, i hvert fall så har jeg hatt det mange ganger, og det... Jeg tror det å bekymre seg, det er egentlig synd. For vi skal legge ting på Jesus, vi skal legge ting i Jesu hender, og så skal vi stole på ham. Men det er lett å si noen ganger, og så er det ikke alltid lett å gjøre det, men klarer vi å komme dit og legge alt i hans hender, så fermer det så veldig mye bedre. Jeg sier det sånn, og da tror jeg allting går mye bedre også. For bekymringen er ikke farlig i seg selv. Så, men han ødelegger veldig mye for oss. Så... Vi må prøve å legge det vekk i Jesu navn. Jeg synes det var rart der, skjønner du. Jeg vet intet om i morgen. Thank you.
förhyllas. Det må bli som Herren vill. Har kallt mig, han har frälst mig. Tenk å ta en sang til før vi gir ordet til Herre. Takk, Jesus, som kan legge møtet her i din hender, Jesus. Takk for at du velsigner hver glad giver, Jesus. Takk for at du kan velsigne det som kom inn. Takk for at du skal velsigne Sverre. Takk for at du skal velsigne hver enkelt som sitter her i kveld og hører på, Jesus. Og den som vi hører senere på nettet, Jesus. Takk for at du velsigner hver enkelt. Takk for at du skal gripe hvert enkelt hjerte som sitter og hører på, Jesus. Pris Herre for det, Jesu navn. Okay, jeg lurer på om det er noe som skjer, for jeg har heller hørt så godt som i kveld. Har det skjedd noe? Ja, det var det. Jeg har ikke hørt så godt nå. Jeg måtte slå det ned i flere vinduer nå. Så Gud er god. Han nok ber om det i mange år, men det har vært en fin dag i dag. Og jeg fikk skjuset nedover på møtet også. Jeg føler meg ikke kompetent til å kjøre sjøv. Og så kommer hun fra Hovind, og så får jeg kjøre med henne. Du snakker om Herrens velsignelse. Ja. Takk og pris. Takk og pris. Da prøver jeg med. Jeg vet ikke om jeg husker den en gang. Jeg herlig frelst og døpt i vannet Bibel står. Leve fritt i Kanaans land, og Kristus mitt håp. Går i tro fra Taborskei til Eskols dyp dal. Priser Gud i løse tungen på den øvre sal. Åpenbaringsteltet har jeg med i Kanaans land, og der dekker Herrens bord, for deg kan holde stand. Styrker meg med drue, kake, honning, melk og vin. Nåde over nåde løftes, landets arv er min. Yeah.
kilder er i ham. Halleluja, halleluja, Jesus er min venn. Helligånden leder meg på vei til himmelen. Faste grunn. Herren gir den tette kraften, kjenner jeg hver dag. Ilden brenner i mitt hjerte til hans velbehag. Han har fylt min munn med latter, tungen jubler med. Frem mot målet går jeg, og med hjertet fullt av fred. Halleluja, halleluja, djevelen på ordets faste grunn. En gang til. Halleluja, halleluja, Jesus er min venn. Helligånden leder meg på vei til himmelen. Overflod av glede fyller sjelen hver stund. Seire har mot djevelen på ordets faste grunn. Det var jo ikke en ukjent sang som Kolbjørn sang. Jeg har sunget den her i den første tiden jeg var her som evangelist i 1965. Ja. Og jeg vet ikke om det var Gunvor, mor til Sondre og Olav. Var det, ja? Ja, det var hun som ga meg den og lærte meg den. Og den skjønner jeg godt at den treffer veldig bra. Jeg har fått et ord til i kveld. Derfor er jeg her. Jeg skal lese ifra 2. Korinterbrev, det 4. kapittel, og ifra vers 7. 2. Korinterbrev, kapittel 4 og vers 7 i Jesu navn. Men vi har denne skatten i leirkrukker, for at den veldige kraften skal være fra Gud og ikke fra oss selv. Vi er alltid presset, men ikke knekket. Vi er rådville, men ikke rådløse. Forfulgt, men ikke forlatt. Slått ned, men ikke slått i hjel, kan også oversettes ikke slått ut. Vi bærer alltid Jesu død med oss i vår egen kropp, for at også Jesu liv skal bli synlig i den. For ennå mens vi lever, blir vi stadig overgitt til døden for Jesu skyld, for at også Jesu liv skal bli synlig i vår dødelige kropp. Slik er døden virksom i oss, men livet i dere. Vi har den samme troens ånd som det står skrevet om. Jeg trodde, derfor talte jeg. Også vi tror, og derfor taler vi. Jeg har fått en titel på det jeg skal si i kveld, og jeg tror ikke det er tilfeldig. Jeg tror det er et ganske direkte ord til flere. Gjerne kan du si et profetisk ord. Og det er slik: la ikke motstand stoppe deg.
La ikke motstand stoppe deg. Paulus, han er på mange måter et sterkt forbilde for den som tror på Jesus i dag. Han opplevde å være i stormvær og i fengsel. Men ingen motstand kunne stoppe han i å være et Jesu vitne. Han fullførte løpet og bevarte troen. Og Herren har gitt meg dette budskapet i kveld. La ikke motstand stoppe deg. Vi kan ta utgangspunkt i når Paulus, etter å ha tjent Herren veldig herlig og sterkt på mange måter, så får han det for seg at han skal til Jerusalem. Enda det var ganske mange trusler imot han. Og det som er spesielt når vi leser i Apostelgjerningene 20 om Paulus, så kan vi stille det spørsmålet: hvorfor dra til Jerusalem, Paulus? Og da sier Paulus noe i Apostelgjerningene 20 og vers 22. Han sier: Den hellige ånd vitner for meg i by etter by og varsler om lenker og forfølgelser som venter meg. Men for meg er ikke liv eller død verd å snakke om, bare jeg kan fullføre løpet og den tjenesten jeg fikk av Herren. Den tjenesten jeg fikk av Herren Jesus, å vitne om evangeliet om Guds nåde. Og når vi er der i Apostlenes gjerninger 20, da er Paulus klar over hva som venter han. Men allikevel så har han bestemt seg, for han skal til Jerusalem. Og han kommer til et sted utenfor Efesus som heter Miletos. Og der møter han de eldste i menigheten i Efesus før han dro videre. Og derifra så skulle han reise da til Kos og til Rodos og til Patara. Og der fant han et skip som skulle føre han til Fønikia. Og dette skipet, det passerte Kypros. Det er veldig sterkt når du leser apostlenes gjerninger på den måten, så skjønner du hvor oppdatert Bibelen er. For alle disse stedene finnes i dag. Og du kan dra på den samme rundreisen som han gjorde. Og så står det i apostlenes gjerninger 21, da hadde altså Paulus sagt det sånn. Legg merke til, den hellige ånd vitner for meg i by etter by, og varsler om lenker og forfølgelser som venter meg. Så kunne jo Paulus tenkt som så, når den hellige ånd varsler meg, så skal jeg i hvert fall ikke utsette meg for noe av det. Sånn tenkte ikke han, vet du. Nei. Og så står det i det 21. kapittel, i Tyros, så sier han, for da hadde dette skipet som han var på, det la til land fordi de skulle losse der. Og så sier han at vi oppsøkte disiplene og ble der i 7 dager. Og så står det, drevet av ånden advarte de Paulus mot å dra opp til Jerusalem. Og så kan du lese at han allikevel gjorde det. For så dro de, står det, til Potomais, hvor sjøreisen var slutt. Og derfra dro han til Cesarea.
Og så tok han der inn hos evangelisten Philip. Og mens han var der, så hadde Philip, han hadde en sterk forsamling hjemme hos seg. Han hadde 4 ugifte døtre, som alle hadde profetisk gave. Jeg vet ikke om det var den profetiske salvelsen over dem som gjorde at mennene var meget reserverte, men det var i hvert fall slik. Det var noen sterke husmøter hjemme hos evangelisten Philip. Men det kom en som ikke bare hadde profetisk gave, men som var profet. Det er forskjell på det, skjønner du. Og han hette Agabus, og han kom ned ifra Judea. Og han oppsøkte dem, og så gjør han noe. Han gjør en demonstrasjon. Han tar beltet fra Paulus, og med det så binder han hendene og føttene sine, og så profeterer han. Og jeg kan lese hva han profeterer i kapittel 21 og fra vers 11. Dette sier den hellige ånd. Slik skal jødene i Jerusalem binde den mannen som eier dette beltet og utlevere ham til hedningene. Da vi hørte dette, formante både vi og folket der på stedet Paulus og sa at han ikke måtte dra opp til Jerusalem. Men han svarte, hvorfor gråter dere og gjør meg tung om hjertet? Selv er jeg villig, ikke bare til å bli bundet, men også til å dø i Jerusalem for Herren Jesu navn. Og siden vi ikke klarte å overtale ham, slo vi oss til ro og sa, la Herrens vilje skje. Og så kommer Paulus da til Jerusalem. Og til å begynne med så det veldig bra ut, for han ble tatt vel imot av menigheten. Han var hos Jakob og de eldste i Jerusalem og hadde fin kontakt med dem. Men så bryter forfølgelsen mot han løs. Og etter at han der hadde fått møte de eldste i Jerusalem, så står det at det snart så hissa jødene fra Asia folkemassen opp. Og da står det at han nesten ble slått i hjel. I Apostelgjerningene 21:31. Men da begynte Paulus å vitne. Først så vitnet han for folket, kan du lese om i det 22. kapittel. Og så vitnet han for rådet i Jerusalem i kapittel 23. Men så kom det enda en sammensvergelse mot Paulus. Og da blir han reddet. Det er noen ganger vi tenker som så, Paulus var jo alene. Han var ugift. Skal komme tilbake til det, forresten. Men han hadde familie. Han hadde blant annet en søstersønn som hørte at Paulus hadde kommet der i fengsel, og at nå ville jødene få en sammensvergelse imot han for å ta livet av han. Og dermed så varsler han offiseren der om det, og så blir Paulus reddet fra å bli drept, og det var søstersønnen som gjorde det. Og så blir han derifra sendt til Caesarea, og her møter han landshøvdingen Felix. Og senere så ble han anklaget av øverstepresten Ananias, og han fikk holde en veldig viktig tale for denne landshøvdingen Felix. Og Felix var veldig interessert i det han hadde å si, og ga vel uttrykk for at han skulle hjelpe han, men så står det at han glemte han. Og så ble Paulus sittende der i fengsel i 2 år. Går det an å være i Herrens ledelse når du havner i sånne situasjoner? Ja, det går an. Og så er det at Paulus, han skal bli konfrontert av de øverste myndighetene. Og hva er det han gjør da?
Jo, da anker han sin sak til keiseren. Og kong Agrippa, han var egentlig så begeistret for Paulus at han sa, det er like før du overtaler meg til å bli en kristen. Og han hadde kunnet hjelpe Paulus. Men så sier da kong Agrippa, han kunne blitt løslatt, eller satt fri, hvis han ikke hadde anket sin sak til keiseren. Men du skjønner, Paulus skulle til Rom. Paulus skulle møte keiseren. Paulus skulle vitne der. Han hadde et oppdrag der. Og vi kan spørre oss, hvorfor anka da Paulus sin sak til keiseren i Roma? For kong Agrippa sa, hadde han ikke gjort det, så kunne han ha blitt frifunnet eller løslatt. Hvorfor trakk ikke Paulus seg fra å reise til Jerusalem? Han kunne jo unngått å nesten bli slått ihjel og havne i fengsel i 2 år. Og han kunne sikkert ha tjent Herren og fungert han i sitt apostelkall der han var. Men han skulle til Roma. Og hvorfor? Jo, for han skulle vitne for Romerrikets øverste ledelse. Det oppdraget fikk Paulus allerede ved sin omvendelse. Da Gud sendte en bror, Ananias, til ham, etter at han hadde hatt dette møte med Jesus og blitt blind, og han var kommet til denne gaten hvor han var i bønn og ikke kunne se noe, så sender Gud en som heter Ananias til ham med en hilsen. Og Herren sendte ham til Paulus, selv om han sa, ja, men han er jo en farlig mann. Nei, sa Herren til Ananias, du kan bare dra til han, han ber. Og så kommer Herren og sier til ham gjennom Ananias, og sier han, gå, sier han til Paulus, for jeg har utvalgt ham som mitt redskap til å bære mitt navn fram for hedningefolk og konger og for Israels folk. Og så sier Gud gjennom Ananias til Paulus ved sin omvendelse, og jeg skal vise ham hvor mye han må lide for mitt navns skyld. Og derfor så var Paulus ustoppelig, uansett trengsler. Og så var det jo ikke over. Men det ble en dramatisk reise mot Jerusalem, en båtreise. Og den reisen til Roma, den ble veldig dramatisk. Og man kan spørre seg, hvorfor skulle det skje på den årstiden? Det nærmet seg vinteren, det var faktisk Yom Kippur, den store soningsdagen, og da ble de farvannene veldig utrygge. Det nærmet seg vinter med storm og uvær. Og hva gjorde Paulus? Han kunne sagt det, vi må bare avlyse alt dette her, men det kom ingen han fikk ikke noe signal om det, men han gjorde hva han kunne for å advare de som skulle føre det skipet, for han så farene som ville true, og han visste hvordan det ville gå, så han advarte skipsbesetningen. Og jeg leser det fra Apostelgjerningen 27 og vers 10. Så sier han, jeg ser at det å seile videre vil bety ulykke og tap av last og skip, ja, fare for vårt liv. Men de hørte ikke på ham, og så kom stormen. Den kan du lese om i Apostelgjerningen 27. Og folket ombord, de hadde vært i en sånn farefull reise så lenge, de hadde ikke fått mat i seg, så de var veldig utsulta. Og så ser du igjen Paulus, hvordan han hadde en veldig ro midt i situasjonen. Og Paulus, han stiger frem, og så sier han, gode menn, dere skulle hørt på meg, og ikke reist fra Kreta, så hadde dere vært spart for både ulykken og tapet. Men så legger han til, og la meg lese nå, ifra
kapittel 27, og ifra vers 23. Nå hadde de ikke fått mat i seg på lenge, og Paulus steg fram blant dem og sa, «Gode menn, dere skulle ha hørt på meg og ikke reist fra Kreta, så hadde dere vært spart for både ulykken og tapet.» Men så sier han, «Men nå ber jeg dere være ved godt mot. Ikke en eneste av dere skal miste livet, men skipet går tapt. For i natt sto det en engel fra den Gud jeg tilhører og tjener. Og han sa, «Vær ikke redd, Paulus. Du kommer til å stå foran keiseren, og alle som reiser sammen med deg har Gud gitt deg.» Så du ser, midt i denne stormen, så hadde Paulus Gud, som hadde full kontroll over alt sammen. Og det står, da de hadde seil på Adriaterhavet i 14 døgn, så fikk sjøfolkene midt på natten kjenning av land. Og så tenkte de, vi har jo en livbåt. Vi prøver å løse den, så berger vi livet, for skipet kommer til å bli knust, og vi omkommer. Og da var Paulus igjen veldig på hugget, og da sier han, dere må ikke la disse ta den båten, for hvis disse mennene ikke blir værende ombord, kan dere ikke bli redda. Og dermed så løsna de, eller kutta de fortøyningene til båten, og lot den fare, og mennene måtte bli ombord. De hørte på han. Og så var Paulus veldig praktisk også, for han var klar over at nå hadde de vært av gårde så lenge uten å få mat, så Paulus han oppfordret dem til å spise. Han sa, derfor råder jeg dere nå til å spise. Det er nødvendig for at dere skal bli redda. Og så legger han til, og jeg leser nå ifra vers 34. Ingen av dere skal miste så mye som et hårstrå på hodet. Og hva gjør han da? Han tar et brød. Og så takker han Gud mens alle hørte på. Brøt i stykker og spiste, og det var ganske mange mennesker ombord på det skipet. 276 mennesker var det der. Og alle sammen gjorde som Paulus sa, og spiste, og de ble mette. Og så var ikke den reisen over, for det var ikke sånn at Paulus da var på utsida av Guds vilje. Han var midt i Guds plan. Han redda hele den besetningen som var der. Alle passasjerene ble redda takket være han. De fikk til og med mat, de mista lasten, og de mista skipet, men ikke et hårstrå på dem mista de. Og så skjer det at dette skipet, det kommer imot brenninger og klipper utenfor Malta. Og der er det blir knust, men alle kommer velberget i land på øya Malta. En god venn av meg har vært apostel på den øya og forkynt evangeliet for dem. Det er et veldig fint folk og et veldig fint sted å være. Og der blir han tatt vennlig imot av innbyggerne. Men så var det jo begynt å nærme seg vinter, så det var kaldt og det regnet. Kanskje noe av det været vi har akkurat nå. Så de ble enige om at de skulle lave et bål, så de kunne holde varmen. Og Paulus, han begynte å sanke kvister for å legge på bålet. Og mens han gjorde det, så var det en giftslange i den kvisthaugen som merket varmen. Og så står det at den hugg til i armen på Paulus og holdt seg fast der. Og da tenkte disse på Malta, ja, han her har ikke med Gud å gjøre, nå dør han. Og de ventet lenge for å se om denne dødelige giften gjorde noe inntrykk på Paulus.
Det gjorde den ikke. Vet du hva Paulus gjorde? Han praktiserte Markus 16. Skal ta slanger i hendene. Så hva gjorde han? Rista slangen av seg over bålet, og han var like frisk. Og det ble et mektig vitnesbyrd for dem alle sammen. Så det som skjedde, det var at det som kunne vært et dødelig angrep, det fungerte på grunn av at Paulus hadde tro for Markus 16. Og i stedet for så ble det skarer på Malta som ble helbreda og som ble frelst. Og så til sist så kommer da Paulus til Roma. Og det var jo sånn at Paulus, han hadde hatt noen veldig spennende reiser med evangeliet. Han hadde to misjonsreiser som du kan lese utførlig beskrevet om. Men det som var tilfelle for han, det var at han var et stadig angrepsmål for djevelen. Og djevelen brukte ulike grupper mennesker for å drepe han. Og faktisk ved ett tilfelle så står det også at han døde. Og de trodde han var død, så de regnet med at her er det ikke noe mer. Det er noen som tenker sånn, så var det da han opplevde å ha en tur inn i den tredje himmel, i paradis. For han var omtrent død. Og selv sier han om den opplevelsen som han beskriver i 2. Korinterbrevet 12. kapittel, om jeg var i legeme eller utenfor legeme, vet jeg ikke. Det var ikke det viktige, men det han vet, det var at han ble rykket like inn i den tredje himmel. Og der fikk han møte Jesus, og der fikk han se ting som var veldig sterkt. Han sa ikke noe om det på 12 år. Tenk å ha en sånn erfaring og en opplevelse, og så vente i 12 år før du vitner om det. Ja. Du skjønner, Paulus var ikke opptatt med å fortelle om sin opplevelse for at de skulle synes han var noe storartet. Han var bare avhengig av hele tiden av Guds nåde. Og Paulus, han hadde, står det her, det sier Paulus selv i 2. Korinterbrevet 12. kapittel og vers 7, på grunn av de høye åpenbaringer han hadde hatt, så hadde han fått en torn i kjødet. Og da sier noen, ja, men da hadde jo Paulus en kronisk sykdom. Det tror ikke jeg at han hadde. Står ingenting om det i min Bibel. Men det er mange spekulasjoner om det. Noen som synes det er så veldig stas hvis Paulus hadde vært mye syk, skjønner du? For det er liksom en trøst for dem. Hva var dette som Paulus hadde? Det var ikke, tror jeg, en kronisk sykdom, men det var all den motstand og alle de trengsler som møtte han i tjenesten. Og derfor så sier han i 2. Korinterbrev, det 12. kapittel og det 7. verset. La meg lese det, for det er... Det er veldig... Jeg har en del skriftsteder her, skjønner du. Han sier, for at jeg ikke skal bli hovmodig på grunn av de høye åpenbaringene, har jeg fått en torn i kroppen, eller i kjødet, en Satans engel som skal slå meg for at jeg ikke skal bli hovmodig. Tre ganger ba jeg Herren om at den måtte bli tatt fra meg, og han svarte, min nåde er nok for deg, for kraften fullendes i svakhet. Derfor vil jeg helst være stolt av mine svakheter for at Kristi kraft kan bo i meg. Og så kommer denne tornen og hvordan den ga seg til uttrykk, og alle disse angrepene fra djevelen som møtte han overalt, og som jeg har lest noe av allerede. For han sier, derfor er jeg fylt av glede når jeg for Kristi skyld er svak, blir mishandlet, er i nød, i forfølgelser og i angst, for når jeg er svak, da er jeg sterk. Så her er det Paulus taler om hvordan det var for han. Dette opplevde han når han var i Jerusalem. Dette opplevde han på Malta. Og dette opplevde han i Roma. Og hva gjorde Paulus midt i alt sammen? Vet du hva han gjorde? Nå må du høre. Han trodde Herren. Han trodde Herren. Og så tok han ut nok nåde. For han sier...
at Herren skulle være med han og hjelpe han, og det gjorde han. Og i dette fangenskapet der i Roma, vet du hva? Der fikk han venner. Han hadde solid økonomi. For han hadde nemlig vært selvhjulpen, han hadde vært teltmaker. Han var kreativ. Og det som var tilfellet med Paulus, det var han ventet ikke på at ting skulle skje. Han fikk ting til å skje. Han var ikke et termometer. Han var en termostat. Skjønner, termometeret bare avleser temperaturen. Termostaten forandrer temperaturen. Han praktiserte hva han forkynte. Og han hadde en egen leilighet i Roma. Og han hadde medhjelpere. Og vet du blant annet hva han gjorde? Han leste bokruller, bøker som han hadde samlet. Han fikk medarbeidere til å bringe dem til han. Og hva gjorde han når han var der i fengsel i Roma? Han skrev mye av det Nye Testamentet i sitt fangenskap. Han ble hedningenes apostel. Han vant mennesker, han underviste disipler. Og vet du hva han gjorde? Han døde med skoene på. Han fullførte løpet. Han bevarte troen. Valgte han den letteste veien? Nei. Men han var avhengig av to ting. Og det ene han sier, han var avhengig av Herrens nåde. For Gud hadde sagt til ham, min nåde er nok for deg. Og da var det nok for Paulus. Og så var det en annen ting som han var veldig avhengig av. Han var avhengig av den hellige ånd. Han sier det på en sånn måte at når jeg hører en del forkynnere som virker så veldig sikre på seg selv, og de er så opptatt med å fremheve hvor sterke de er, og hvor mye de ber, og salva de er. Og Paulus hadde det på en annen måte. Og vi får besøk av en evangelist her i oktober, som også har det på den måten, som er lite opptatt med å fremheve seg selv, men er veldig opptatt med å fremheve Jesus. Jeg har av en eller annen grunn veldig sans for det, da. Amen. Jeg har veldig tro for å være sånn selv. Ja. Hva sier han? Når jeg kom til dere søsken, var det ikke med fremragende talekunst eller visdom jeg forkynte Guds mysterium. For jeg hadde bestemt meg at jeg ikke ville vite noe annet hos dere enn Jesus Kristus og ham korsfestet. Svak, redd og skjelvende opptrådte jeg hos dere. Jeg forkynte ikke mitt budskap med overtalende visdomsord, men med ånd og kraft som bevis. For deres tro skulle ikke bygge på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Så han var avhengig av to ting, som du også kan gjøre deg avhengig av, sånn at ikke ting kan stoppe deg i å fullføre det Gud har kalt deg til. Det er Herrens nåde, og så er det den hellige ånds kraft. Hva skulle jeg ha gjort uten det? Noen som sier, du skjønner, du har fått sånne talegaver. Glem det. Glem det. Vet du hva? En del av de som har veldige talegaver er en lidelse å høre på. En lidelse å høre på. De er ustoppelige. Men du skjønner, det har med salvelsen av den hellige ånd å gjøre. Og det har med at vi har en stor Jesus å gjøre. Det blir ikke folk lei av, skjønner du. Amen. Og Paulus han sier, jeg jager videre, jeg vil lenger, jeg vil oppleve mer. Jeg er grepet av Kristus, og jeg vil lære ham enda mer å kjenne. Og han bevarte troen. Han bevarte troen. Han fullendte løpet. Han var ingen pingle. Nei. Han var en sånn som det man kritiserer litt i dag, noen i forbindelse med disse unge som har vært samlet til desen, som har dette valgspråket, all in for Jesus. Vi synes det er liksom for sterkt det. Vi må ikke ha det sånn. Jo, det er sånn vi vil ha det. Amen. Vi vil ha mer av det, all in for Jesus, som satser maksimalt for han. Og så skal jeg si deg noe som jeg ikke har talt så mye om.
Han fant seg aldri en dame. Nei. Han var et forbilde for den som velger å være singel. Det var sånn at Jesus fylte også det savnet hos Paulus. Og kanskje det gjelder nettopp deg. Jeg vil si deg en ting. Forhast deg ikke i valg av ny ektefelle. Vi har et eksempel med oss i kveld, som har ventet i mange, mange år, og som nå kan få lov til å gifte seg igjen med den eneste som hun hadde fått, og som hun hadde tro for å være gift med. Det er sterkt, skjønner du. Det er sterkt. Vet du hva det står om Anna Fanuels datter? Det står om henne i Lukas 2. Så står det i vers 36. Det var en kvinne der som var profet, Anna Fanuels datter av Aschers stamme. Hun var langt opp i årene. Som ung hadde hun vært gift i 7 år, og hadde siden levd som enke til hun nå var 84 år. Tenk hva alt var hun da liksom hadde savnet og kunne sitte der i sin enkestand og sørge. Vet du hva hun gjorde? Hun forlot aldri tempelet, men tjente Gud i faste og bønn natt og dag. Hun hadde det meget bra, denne datteren av Aschers stamme, som hadde fått det løfte, som dine dager er skal din styrke være. Hun var 84 år, og hadde ikke gått glipp av noen verdens ting, hun. For hun hadde opplevet at nå hadde Herren ført henne inn i en tjeneste hvor hun kunne holde til i tempelet, og der kunne hun være i faste og bønn. Og det står ikke dag og natt, men det står natt og dag. Ja. Og hun fikk møte Jesus, og fikk hilse han, og fortelle alle som var i Jerusalem om frihet for dem. Hva om trengsler møter deg? Syns du det har vært en del stormer i det siste? Jeg vet noen av dere har hatt skikkelige stormer. Hva gjør du? Jeg syns det er en herlig sang som jeg bare siterer litt av den. Frukt deg, du Guds forsamling. Herrens ande bor i deg. Helig eld skal brinna. Du skal övervinna. Dødens portar hindrer inte dig. Vet du hvorfor? Jesus har makt. Han har all makt. Han har vunnet seier der på Golgata. La ikke motstand stoppe deg, men regn med Guds nåde, regn med den hellige ånds kraft, så skal du også, som jeg har tro for. Vet du hva jeg har tro for? Jeg har tro for å dø med skoene på, jeg. Jeg har tro for å være i arbeidsdrakten når bortrykkelsen kommer. Jeg har tro for å, om mulig, vil det være underfullt å reise rett ifra talerstolen her og til himmelen. Det ville være en nydelig sorti. Ja, hva er det? Ville være en meget ærefull avsked. Og Herren har en plan for deg, som ikke djevelen er i stand til å stoppe, med mindre du tillater han det. Og nå skal ikke du gå rundt nå og bare tale om dine problemer og vanskeligheter, men løft dem inn for nådetronen og si: Herre, jeg lar meg ikke stoppe. Jeg står løpet ut. Jeg skal være med på finalen. Det er ikke sånn at den beste tiden i mitt liv var de første årene for meg. Det beste er nå. Jeg vil være med nå. Amen. Amen. Det er hva Herren sier til deg. Det er hva Herren sier til meg. Takker deg, Jesus. Takker deg, Jesus. Takk for du har gitt oss en frelse som er slitesterk. Takk for at du har gitt oss en tro som tåler å bli prøvd.
Takk for at det er ikke sånn at vi skal pipe og syte og klage når det kommer noen vanskeligheter, og når djevelen prøver å spille opp, for vi vet han er beseiret. Vi vet hvem det er som har makten. Vi vet hvem det er som sitter ved nådetronen og venter på at dine fiender skal bli som en skammel for dine føtter. Det er du, Jesus. Og derfor så behøver ikke vi å frykte. Vi behøver ikke å frykte for stormen. For tenk, midt i stormen så kan vi bli brukt til å vinne mennesker. Vi kan bli brukt til å helbrede syke. Vi kan bli brukt til å åpenbare din herlighet. Og det som fienden ønsket skulle bli vår undergang, det blir i stedet et massivt nederlag for han, et tap for han, som angrer på at han satt i gang angrepene. For det er han som nå får problemene, og det er vi som får se velsignelsene komme. Priser deg for det. Takk for det var et ord til oss i kveld. Takk for det er et ord til mange som hører på nå. Og du skal forandre situasjonen for mange, Herre. Du vet at i denne verden nå så er det så utrygt, og folk de spekulerer om det ene og det andre. Men jeg priser deg, for vi kan rette oss opp. Vi kan løfte hodet, for løsningen sunner til. Vi priser deg for at vi går ikke ifra seier til nederlag, men vi skal gå fra kraft, til vi trer fram for Gud på Sion. Amen. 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 Jeg har talt til deg, sier Herren. For jeg vil at du skal se situasjonen din i det profetiske lyset som er i mitt ord. Og så vil du se at det er ikke noe underlig som du opplever. Det er ikke noe underlig. Det er noe som er ganske naturlig for den som vil leve sterkt for meg. Det er at fienden vil ha deg som et angrepsmål. Men du skal ikke frykte, for jeg har seiret, sier Herren. Du har vært igjennom stormer. Om ikke jeg hadde vært der og hjulpet deg, så hadde du omkommet. Men du lever, sier Herren. Og det er fordi at jeg har en plan for deg. Du har ikke fullført det oppdraget som jeg kalte deg til da du kom til denne verden. Du har en del ugjort å gjøre, og det skal du fullføre med den kraft og den nåde som jeg vil gi deg, sier Herren. Og det vil fienden skjelver han for. Han frykter at du skal reise deg og si, Herre, jeg vil tjene deg om det skal koste litt. Så vil jeg tjene deg. Jeg vil gå på dine veier, og jeg vil være tro imot det du har vist meg. I stedet for å la mismotet komme, og i verste fall bitterheten komme, så skal du i stedet bare løfte den røst innfor nådens trone og si, Herre, jeg tror deg for store og underfulle ting. Jeg er så avhengig av din nåde, jeg er så avhengig av din kraft, men jeg takker deg, for det er nok nåde for meg, og det er nok kraft for meg. Da vil du gjøre noe med dine omstendigheter, sier Herren. Da vil du være et vitne for andre på din vei. Hva er det med deg? Jo, du har fått en i ditt liv som er større enn han som er i verden. Derfor seirer du. Derfor ligger du ikke nede. Men du reiser deg igjen og igjen, og du tar nye steg. Og akkurat nå, sier Herren, så skal jeg føre deg inn på nye områder. Og du skal få være til et redskap for meg, til at flere skal bli vunnet for himmelen. Og fienden vil gjerne stoppe det, men han kan ikke, sier Herren, for jeg har seiret. Amen. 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 Kan ikke dere synge litt nå? Jeg tror at dere har en del sanger som passer veldig inn i det. Og det er veldig bra.
at det kommer nå. La det ordet få gå inn i hjertet ditt og ta det med deg, og la det bli en start på en ny situasjon. Vi skal ha tirsdagstreff her på tirsdag klokka 19. Du er velkommen til det. Vi har noen fine tirsdager sammen, med litt uformelt og med litt servering, og vi deler Guds ord, og det er noen ganger anledning til å stille noen spørsmål og få svar på det. Så vær blant dem som kjenner din besøkelsestid der. Og så neste torsdag er det den siste torsdag i måneden, og da har vi servering her etterpå, og vi har nattvær. Så da er du varmt velkommen. Det blir et festmøte. Amen. Det blir et festmøte. Amen. Din kjærlek er oändlig.
Jag vill komma med min sång. Hvis du blir bedt for innen med Sverre, så er velkommen til det. Fortsett med kor. Halleluja, du bor i meg. Nei, ja, det har jeg tenkt på en annen. Men ja, vi tar den etterpå da. Ja, greit. Halleluja, du bor i meg. Halleluja, halleluja, halleluja.
stille over forsamlingen. Og vi tar imot da. Vi tar imot da. Og vi åpner for den hellige ånds kraft og salvelse til den enkelte. Den skal gå gjennom benkerane, fylle et hvert behov. Du ser dine tanker, du ser hva du trenger til i hverdagen. Vi åpner for den hellige ånds tid og kraft. Det er en start. Det er en ny start. Det er en ny giv på denne plass. Amen. Minus 1. Nei, ta C da. Ta C. Ta C. Ta C i stedet. Tenkte det var så fint å avslutte med salig visshet. Jesus, I
vers til som du har på overheden. Kan vi ikke synge det også? Du var frem på her med det. Salvet av ånden. Salvet med ånden. Vi synger det. Kjærlighet står. Velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg sin fred. Og jeg legger Herrens navn på deg i Jesu navn. Amen.